Gratulerer, Stefan. Det er noen år siden jeg var her og fikk at jeg var grasse den gangen. Og jeg foreslo det at det ikke kunne spå meg. Da var jeg litt skeptisk. Jeg tenkte vi har bilder av det. Ordfører Olav Kasseland, som skal foreta den offisielle åpningen. Takk skal du ha, før jeg gjør det. Så vil jeg få lov til å takke de som har vært med oss her, og ikke minst alle utenlandsdiener. Det er noen som har stått på her døgnet rundt, som antageligvis har skuffet opp arbeid og andre ting. Som det er et effektivt anlegg. Og så legger jeg at dette kjedet altså, som jeg har på meg, et av disse rosene her, som bøsamfunnet hviler på, det er skarpe din. Så et av de merkene her symboliserer skarpe din. Det var en historie rundt dette her, det var jo kommunen som drev dette, måtte ta et eksempel for resten av driften i kommunen. Men det var sånn at kommunen som drev dette her, og så hadde jeg noe bry noen forhandlinger i forhold til både en og annen skarpe lov for dette, og kommunene innvendte noen driftsmidler. Vi hadde hatt det fram, og så ser vi dette anlegget. Etter at skarpe har åpnet det selv, så har det blomstret, og det er helt fantastisk. Bare si at det gjelder ikke resten av driften i kommunen, men kan vi gjøre det. Da skal jeg foreta den offisielle åpningen. Jeg er på den siden da. Jeg presser altså. Så nå skal jeg ta... Og herved så erklærer jeg, og kaller det Sandvoll fotballanlegg. Sandvoll fotballanlegg for offisielt åpna! Det var flott. Da har vi klart til trening og kamp igjen. Det er ikke bare vi nå, ikke mer.